Dala. Where deep fjords on the west coast of Norway end in waterfalls and roaring rivers. Where mountain cliffs shelter a town from the raw, rugged Norwegian nature. Driven by ingenuity, persistence, stubbornness, and pure power from the local waterfalls, the people at Dala have been inspired for generations by the nature that surrounds them. This is Dala. Jeg synes det veldig mye sjel I Dala-produktet. Det blir som familie. Det din bestemor og bestefar, som du så glad I og som du vil ta vare på og hjelpe. Vi har vel alltid vært litt annerledes enn mainstream merkevare. Slik at vi har alltid vært veldig tilpassningsdyktige og sett på nye muligheter. De fleste som jobber her hjemmelaget produkt, så de har lært jobben sin, Jordale. Og jeg en av dem. Jeg pleier å si, da, hvis noen spør meg om hvordan jeg jobber på Dala, så pleier jeg å si at du får gå gjennom hele følelsesregisteret ditt. Det eneste du ikke får med deg, det at det ikke rommet for å kjede seg. Altså, Dala betyr mye. Jeg blir stolt når jeg ser noen gå med et Dala-plagg, enten det skal være I Bergen eller på TV. Jeg var jo ikke helt forberedt på nett hvor godt jeg kom til å trives her da. Det jeg vil si nesten et episenter for strikketeknologi. Mer enn merke og produkter så det også folket og kompetansen som ligger bak. Det da som litt av kjernen I at du får et sånt produkt. For det blir hevdet fra produsenten at norsk ull kanskje den mest miljøvennlige fiber I verden. At ullet kommer fra norske bønner som driver rent, ja, det jo helt unike råvarer som worldwide. Vi legger så masse tanke og jobber så masse med detaljer at det skal bli så fint og bra som mulig. Vi lager på en måte klærne med kjærlighet. Ja, det som alt annet du skal drive med I denne verden, hvis du vil bli veldig god til det, så må du mene. Kanskje gjøre dette halvveis.